Jazz, hva egentlig jazz? Det det mange svar på. Jazz har sitt utgangspunkt i improvisert musikk med rytme, som kom da fra folkedypet i New Orleans, Louisiana, for over 100 år siden. Jazzen har vært gjennom mange faser, stiler og utviklinger på veien frem til i dag. Jazz kan være streit og koselig, vanskelig og konfronterende, harmonisk og velklingende, disharmonisk og luggete, hardtslående og kaotisk, politisk, spirituell, religiøs og ateistisk, utenomjordisk og jordbunden, og alt dette gjerne på en og samme tid. Jazz følger livets og universets elv nedover mot det store havet, der hvor jam sessions går uavbrutt, og musikkbølgene slår ustanselig mot realitetens dunkle bredder og prøver å male dem med kaleidoskopiske pensler. På 50- og 60-tallet i USA var jazz et musikalsk våpen for frigjøring og menneskeverd for svarte afroamerikanere. Uten jazz og dens visjon hadde det kanskje aldri blitt noe kulturrevolusjon for et halvt århundre siden. For kultur noe av det jazzen virkelig står for. Jeg skal nå jamme, eller også skatte om du vil, de nominerte i kategorien årets beste jazzalbum. Dette for å få meg selv forstått i de indre kretser av jazzmiljøet, og flere av de jo samlet i spenning her i kveld. Skatt jo et musikalsk språk for jazzvokalister, og mine damer og herrer, dere heldige, fordi jeg snakker faktisk skatt, og kan oversette hva som nå blir sagt videre. Og de nominerte De nominerte i kategorien jazz Come Shine, kringkastingsorkestret for Norwegian Caravan. Eyolf Dahle for Wolf Valley. Mats Eilertsen for Rubicon. Moskus for Ulv Ulv. Nils Petter Molvær for Buoyancy. Og vinneren Nils Petter Molvær for Buoyancy! Nils Petter Molvær en pioner i norsk musikk. Han har hele tre spillemannspriser fra før i åpen klasse, men mottar nå sin første spillemann i kategorien jazz. Ja, det var fuglig kjekt, så jeg sier, på synd med det. Jeg vil takke alle de fantastisk flotte musikere som jeg har fått spilt med gjennom tida. Og på denne plata her så det Erland Dalen, Geir Sundstøl og medprodusent Jo Berge Myhre, som forhåpentligvis vil si noen ord. Nei, det jo andre også. Det Henning og Fredrik i Ocean Sound Studio. Jon Marius Åreskjold, som har mikset platta. Helge Sten, nok en gang, som involvert i alt som vits å gjøre på i Norge. Tusen hjertelig takk for mastering. Sony Music, som har gitt ut platta. Wolf Miller fra OK Records. Og så vil jeg veldig gjerne takke Vilde, Maja og Vibeke. Takk.